Hei sann. Nå har jeg faktisk tenkt meg ut på tur, og det er et fryktelig kjedelig vær ute i dag. Det regner, og det blåser, og det ser skikkelig surt og kaldt ut. Men jeg tenkte jeg bare sånn fort skulle komme innom og slå et lite slag for det å gå. Det å gå tur. Alle er så opptatt om dagen at vi må trene det, og vi må trene det, og det må være høy intensitet. Men faktisk, det å gå tur, det er noe alle kan gjøre. Og det er faktisk noe som gir veldig gode helseeffekter, det også. Så kom deg ut og gå en tur, det vil jeg virkelig anbefale. Gange er noe alle kan gjøre, og det er skånsomt for både muskler og ledd, og det er effektivt. Du bruker store muskelgrupper, og om du går litt bakketrening for eksempel, så vil du også få god effekt på kondisjon. Så jeg synes at du skal gå deg en tur i dag. Jeg har også noe mer jeg har lyst til å komme med, og det er at fysisk aktivitet, det er ungdomskilden. Så om du ikke er i fysisk aktivitet per i dag, så vil jeg virkelig anbefale deg å komme i gang med det. Helsedirektoratet anbefaler 30 minutter fysisk aktivitet hver dag. Det høres kanskje ikke så mye ut, men jeg vet at for mange så er det vanskelig å få til de 30 minuttene. Det kan også slå sammen sånn at du har 3 treningstimer, helst 3,5 da, treningstimer i uka, hvor du blir andpusten og svett. Det kan være kaldt ute, jeg forstår det. Det er en årstid hvor det er surt og kaldt, men det handler om å kle på seg. Jeg har i dag tatt på meg en vintertights, god varm jakke, ullgenser, og mulig jeg må ha en regnjakke også, ettersom det regner. Så klærne kan ikke være noen begrensning. Er det glatt, så vil jeg anbefale deg å investere i noen gode piggsko. Det synes jeg er alfa og omega når det er skikkelig glatt ute. Så er det redningen for meg i hvert fall, for å komme meg ut. Jeg liker nemlig ikke å skli. Jeg begynner å bli gammel. Grunner da for at du bør komme deg ut, det er at det er utrolig deilig etterpå. Det er jo ingenting som slår å ha hatt en deilig treningsøkt på et eller annet vis. Du angrer aldri på en treningsøkt. Det kan jeg virkelig stå inne for. Ja, så da er det bare å komme seg ut da. Jeg er da veldig heldig som har min bestevenn her. Skal vi se, der er de. Hei, kan du gå tur? Så hadde jeg ikke hatt han, så hadde det vel kanskje blitt litt mindre tur. Ja, god tur da, folkens. Kom dere ut. Da var vi hjemme igjen. Det var en frisk og veldig deilig tur. Ikke sant, Pluto? Kom her, si hei. Hei, det var vått.